Kom i gang med engangskodeappen på 123. 1. Last ned engangskodeappen i Google Play eller App Store. 2. Fyll inn fødselsnummer og telefonnummer. Husk at dette må være samme som er registrert i nett eller mobilbanken. Tast inn koder som du mottar på SMS og e-post. Og 3. Lag din egen PIN-kode. Voilà! Du er i gang. Når du skal logge inn, taster du inn fødselsnummer på samme måte som før. Nå vil du motta et push-varsel fra engangskodeappen. Verifiser enkelt med fingeravtrykk eller Face ID. Og det var det.